Jeg har blitt helt forelsket i den nye leggingsen som jeg nå har drevet og filmet. Og her er grunnen. Jeg elsker å ha på meg strømpebukser, og gjerne disse her som har litt hold inn. Fordi at da føler jeg at den tryller litt med kroppen og holder inn formene da, spesielt rundt her. Og denne leggingsen her, den har faktisk samme effekten. Hvis dere ser her, og ser på siden her, og så jeg har mage, men jeg skal skåne dere for å slippe ut den. Men her er masse, se her, ser dere her? Masse stretch, den går veldig høyt opp, sånn at du liksom kan stoppe alt nedi. Og dere ser her, ikke sant? At han holder inn, og jeg kan til og med gå med den genseren her. Jeg vet ikke helt om jeg hadde følt meg komfortabel med å gå sånn i offentligheten da, men det var jo for å vise dere hvor bra den her er. Jeg foretrekker nok å ha noe litt lenger ned, men jeg kunne gått med dressjakke overan, og genseren er jo superfin da, dere. Nå ble det varmt, og nå har jeg laget masse videoer nemlig. Men da har dere i hvert fall fått infoen om den leggingsen. Jeg er helt forelsket, han er knallgod. Nesten som vi burde ha kalt han hold in leggings. Det er bra altså. Nå skal dere få se fantastiske baseplagg. For det første så er det blusen som heter Pauline fra Innwear, som er nydelig fin. Og se på lengden på den. Og så se leggingsene da, dere. Se så kult. Dette her er jo imitert skinn. Litt sånn rocka, litt rått rett og slett. Og han sitter utrolig godt på meg. Dette her er størrelse 42. Og hvis dere ser her, så er her strikk i livet. Han går høyt opp. Masse stretch. Men spesielt dette med at han går høyt opp da, uten å gli ned, det er jo helt supert. Han sitter godt inntil, og så ser jeg her. Hei! Ikke sant? Bare for å vise hvor bra stretch det er, og at det føles komfortabelt å ha på seg rett og slett som en strømpebukse. Og så med disse her lange støvlettene, og dem får jeg jo flere inn igjen av, både i lyst og i svart, for noen størrelser er utsalt. Og så se her. Enkel måte å endre antrekket på, men bare legg merke en gang til at blusen går jo ned der for rumpa sånn. Så selv om det du ikke har lyst til å ha det for trangt, det vil jo ikke er, så er det kult også når du får denne her leggingsen. Men topp extra wide, eller Colette poncho fra Innwear, se så kult det blir nå. Se her. Får du en helt annen stil på antrekket. Like tøft, men litt mer sånn avslappet, og du kan variere i det uendelige med jakke. Her kan du også velge om du vil gjøre sånn, eller om du vil ha den inni da. Nå har jeg akkurat lagt ut buksene, så gå og sjekk og legge bestilling, for jeg skal sende en bestilling i dag, og så kommer de om 2 uker. Og da får jeg dem også i en lysere brun, mer sånn kamelfarge. Hva synes dere, jente? Jeg elsker stilen på dette her. Hva synes dere? Den rosa blusen fra Innwear. Og selv om jeg ikke er en rosa person, så synes jeg denne her er bare helt vanvittig, akker og flott. Skinnleggings, høye svarte støvletter, og så Maison Coat, som jeg fremdeles har nå. Det blir en sånn basejakke, for det som er så fint med den, det er at det både er en ytterjakke, men du kan bruke den som et alternativ til en dressjakke, fordi at det er såpass tynn i, altså hun er jo ikke fôret og så tjukk, så den kan du fint sitte inne på en restaurant med, eller gå inn på en bar, ikke sant, der du har lyst til å ha en dressjakke, så bruker du denne her da. Kult! Og så må jeg vise dere blusen selvfølgelig. Hold på å glemme det. Fargen er bare helt utrolig fin. Og så det med lengden og sånn også. Og har du en annen type bukse, eller for så vidt til disse her, om du har lyst til å ta dem ned i buksa, så er jo det supert. Her ser dere armene.
Lekkert.